Ass, fuck den. Vi tar neste. Jeg håper at jeg kan inspirere med alt jeg gjør. Skammer ikke alle seg hele tiden? Eller er det ikke? Vote save the climate. Jeg gidder egentlig ikke å bruke tid på å krangle med folk i kommentarfelt, men noen ganger så kan det være lurt å gjøre det likevel. Så hvis noen skriver i mitt kommentarfelt, MDG er så dritteit og nå avfølger jeg det, da tar jeg heller og svarer på den ene posten, og så legger jeg den øverst. Og så gir jeg ikke å svare på de 10 andre som har skrevet det samme. Man møter mange fordommer som grønn politiker, men vi er jo bare vanlige mennesker som har lyst til å gjøre kloden til et godt sted å bo også for fremtidens generasjoner. Skal jeg bare begynne? Ok. Drikker du mye kaffe latte? Men det her er jo sånn kommentarfelt-stereotyp da. Den der MDG-folk er sånn løkka hipster som drikker kaffe latte. Ja, jeg svarer, for jeg har sånn kaffemaskin med sånn lattefunksjon. Det drikker jeg hver dag. Hvordan var det å komme ut som grønn til dine foreldre? Nei, det var veldig upopulært. Jeg ser for meg et sånt scenario, at jeg liksom sitter på gutterommet og har gått frem og tilbake og klødde meg i nakken og bestemmer meg for at nå skjer det. Og så liksom strammer meg opp og går ut til fatteren for å fortelle han at jeg har blitt grønn. Jeg husker jeg sendte melding til moren min, som er SV-politiker, da hun var i Lofoten, og så fikk jeg bare en harang tilbake igjen. Det skal sies at fatteren er jo gammel natur og ungdom og har alltid skrytt veldig mye av hvor gøy det var i natur og ungdom da han var ungdom da. Så kanskje jeg har blitt litt inspirert selv. Just do it. De kommer til å forstå det etter hvert. Kildesorterer du? Ja, gjør ikke du? Håper bare ingen går i tøppelkassa med og sjekker. Må jeg selge bilen min for å stemme MDG? Nei. Det er lov å ha bil og stemme grønt samtidig. Nei, jeg har ikke bil. Jeg låner bilen til pappa noen ganger. Det er dieselbil til og med. Tenk det. Så jeg er jo en hykler. Det er jo mange som tror at jeg sykler overalt. Og det er jo sant ofte. Men jeg sykler jo ikke overalt hvis jeg skal ha med et stort flyttelass, eller om jeg skal reise veldig langt. Da leier jeg jo en bil, og det vil jeg oppfordre andre til å gjøre også. Men det er en elbil, da. Hvorfor fikser dere ikke utslippene i Kina? Jeg jobber jo da som YouTuber. Så det er ikke så lett for meg å gjøre så mye med utslippene i Kina. Hvis vi klarer å kutte noen utslipp i Oslo, så kan vi kanskje finne måter som andre i verden kan lære av oss at man kan kutte utslipp på. Og det gjør vi for eksempel når det kommer til fossilfrie anleggsplasser. Der er kineserne veldig interessert, og de har kommet til Oslos byggeplasser for å lære av dem. Skammer du deg noen gang? Skammer ikke alle seg hele tiden? Eller er det ikke det samfunnet vårt har bygd opp på? Det kan være sunt med litt. Litt skam. Bittelitt, litt sånn som pepper på mat. Du skal få mye av det, men det gjør seg godt med litt. Skam kan jo også være en god følelse, fordi da har man innsett at det er noe man kanskje har lyst til å gjøre annerledes. Skal jeg skamme meg for helgetur med venner til London? Det er litt fristende å si, ja. Jeg elsker jo å dra på helgetur til London. Det er jo ingen som ikke liker det. Det er jo kjempegøy, og det er en kul by. De der helgeturene tror jeg har gjort at veldig, veldig mange glemmer hvor kult det faktisk kan være å reise rundt i Norge. De som bør skamme seg, det er jo politikerne i Norge og andre steder som gjør det alt for billig å fly, og som gjør at flere og flere reiser på den type helgeturer. Tror du på krystaller? Er det fordi at MDG-ere liksom er sånne hippietanter som... Det er det. Noen har jo sånne løse krystaller i øret, har jeg hørt. Jeg mediterer ikke, jeg er ikke religiøs, jeg tror ikke på healing, jeg tror ikke på krystaller, og jeg blir irritert av alle nevnte ting. Hvorfor gidder du å bruke tiden din på dette? Verden går jo til helvete uansett. Ja, dette er jo mitt bidrag. Det er det jeg gjør akkurat nå. Og jeg håper jo og tror at vi kan endre kursen som vi er på i dag, sånn at vi får en levelig klode også for barna våre i fremtiden. Jeg trives jo å være her. Jeg har lyst til å være her lenge, eller at barna mine skulle kunne være her også. Så handler det vel mest om det egentlig. Sørge for at jorda er et beboelig sted for oss.
føler absolutt at det er håp der, og ikke minst i fjor da vi hadde den største klimapolitiske markeringen noensinne. Ungdom og barn streiket ut for Stortinget, skulket skolen for å vise og fortelle de voksne at vi trengte mer og flere klimatiltak raskere. Og det var utrolig sterkt, og jeg tenker at når vi kan mobilisere så mange titusenvis av mennesker i gatene, da kan vi også gjennomføre mer klimapolitikk raskere, og det gir meg håp. Det aller viktigste som vi alle kan gjøre nå til høsten, det er å stemme grønt. Da kan vi få en stor gruppe inn på Stortinget som kan endre norsk politikk for alltid. Her lurer jeg på om jeg er igjennom. Ja, da var vi ferdig. Adios. Det er veldig gøy å gjøre.